Altså, det legen sier er at de gjerne vil ha han til observasjon til i morgen, og så vil da situasjonen bli vurdert på nytt på bakgrunn av hvordan han har hatt det så langt, og hvordan han føler seg, og hva de finner ut. Det er altså ikke noen grunn til å forvente at det blir noe langvarig opphold.